God morgen, da er det onsdag, og nå skal jeg reise for å hente Oda og svigersøsteren min. Så skal jeg kjøre henne en plass, og så skal jeg passe på Oda litt. Så det er det jeg skal gjøre nå, så vi kan egentlig bare snakkes i byen. Så nå er vi i byen. Vi har vært på et par greier og spist litt frokost. Så har Oda fått sin mat. Og så nå skal vi gå og se på fuglene. Og nå begynner klokken nærmer seg 10, så nå begynner butikken å åpne. Så kan vi gå og kikke etterpå. Fra byen. Jeg har vært hjemme i god stund faktisk. Jeg har spist litt og tok med meg Oda med meg hjem her og litt sånne ting. Men jeg kjøpte noen få ting i byen, så jeg bare ville vise. Jeg var da på Kits, og der kjøpte jeg da en ny rensekrem fra Clarins. Den ser sånn ut. Jeg har aldri prøvd den før, men han ser veldig god ut, og jeg har hatt en del Clarins-produkter fra før, men det har vært mer sånn kremer, sånn dagkremer, ja, kveldskremer og noe sånn sminkefjerner-greier. Så den gleder jeg meg til å prøve. Så har jeg fått kjøpt meg en settingspray. Den er fra Glam Glow og heter Glow Setter. Og det er da sånn en settingspray. Nå klarer jeg å se den. Aldri prøvd den før, men den skal tydeligvis være veldig god, så tenker jeg det blir spennende å prøve den. Og med da den rensen, så blir sminken mye finere på uansett, og så setter jeg den med denne her. Åh, han lukter godt. Så var jeg også på frisørsalongen, på Rockebyen. Og kjøpte meg en ny shampoo og en hårkur. Her ser dere da hårkuren. Det er Kerastase. Begge produktene er fra Kerastase. Og så er det en shampoo. Og det skal være veldig bra for håret mitt. Og det er veldig sånn reparerende og gir styrke til håret da. Så det var det. Da kom dere og pakket på døra. Jeg tror det er GPS-en til Simba. Men jeg er ikke helt sikker, for jeg har også bestilt et sånn bilde. Så, men jeg tror det er GPS-en. Oh yes it is! Skal vi se. Det er bare Oda som lager litt. Skal vi se. Tanke før. Ja. Så dette er da GPS-trackeren til Simba. Vil du være med Oda? Dette er da GPS-trackeren til Simba. Den skal vi da ha på en app på telefonen. Så er det sånn månedsbeløp som vi betaler for å opprettholde den. Aksel mitt var med SIM-kort. Og så kan vi følge med hvor den er overalt. Så da skal jeg få gang på denne her. Finne ut hvor jeg kjøper abonnement. Og så skal jeg teste denne. Da har jeg fått kommet meg ut.
Oda har faktisk sovet i 2 timer. Jeg holdt på å rydde og lage til annonser, eller ta bilder til annonser til de skal legge ut leiligheten. Har koblet opp Tractiven til Simba. Så nå har vi ikke plass på han. Sånn til. Og nå skal jeg gå en liten tur siden hun fortsatt sover. Og nå regner det ikke så mye.